I denne oppgaven skal vi se på hvordan vi kan forstå forløkker som noe som lar oss gjenta utførelse av en bit kode i MATLAB. Vi skal også se på hvordan vi kan løse en ny type kodeforståelsesoppgave, hvor oppgaven spør ikke bare om hva resultatet er fra å kjøre en gitt kodesekvens, men hva en oppgitt funksjon gjør, eller altså hva betydningen er av en gitt funksjon. For å løse denne typen oppgaver kreves det at vi er smartere enn MATLAB, som bare klarer å mekanisk jobbe seg gjennom en rekke instruksjoner og regne ut et svar, men som ikke har den fjerneste anelse om hva dette svaret skal bety, eller hva sammenhengen er mellom input-verdiene til en funksjon og resultatet fra en funksjon. Så for å løse disse problemene er vi nødt til å bruke vår forståelse av hva forskjellige biter MATLAB-kode betyr, og ikke bare hvordan forskjellige biter MATLAB-kode behandles. Dette henger imidlertid gjerne sammen, så en god strategi hvis man blir bedt om å finne ut hva en bit kode gjør, er å først velge seg ut noen eksempelverdier og finne ut hva resultatet blir for disse eksempelverdiene, og deretter se om man klarer å tolke betydningen av det koden gjør. Hvis vi ser kjapt over funksjonen i denne oppgaven, så ser vi at funksjonen returnerer et resultat, og det er ingen kall til disp eller manglende semikolon, så det er ingen utskrift. Så det vi vil si funksjonen gjør, er å produsere et resultat, i eksempelet vårt kalt hat, ved å gjøre et eller annet med input-verdiene, som i vårt eksempel heter bat og rat. Så det vi ønsker å finne ut av her, for å svare på hva funksjonen gjør, er hva er sammenhengen mellom input-verdiene bat og rat, og output-verdien hat. Det oppgis i oppgaven at bat kan være et desimaltall, og at rat kan være et ikke-negativt heltall. Så hvis vi skal følge vår framgangsmåte her, kan vi starte med å først finne på et par eksempelverdier. For eksempel kan vi si at vi ønsker å finne ut hva svaret blir hvis bat er verdien 2,0 og rat er verdien 5. For de eksempelverdiene vil funksjonen vår starte med navnet bat bundet til verdien 2,0 og navnet rat bundet til verdien 5. La oss se hva som skjer i det tilfellet. Det første som skjer i funksjonen er at navnet hat bindes til verdien 1. Deretter kommer vi til en forløkke. Og forløkker i MATLAB behandles ved at man aller først regner ut den verdien som står på høyre side av likhetstegnet. Her står uttrykket 1 kolon rat. Rat er en variabel som har verdien 5, så dette blir det samme som verdien av 1 kolon 5. Og 1 kolon 5 det er et uttrykk som lager en vektor med verdiene 1, 2, 3, 4, 5 på kolonner bortover. Deretter vil vi opprette en variabelbinding fra navnet på venstresiden, som i dette tilfellet er i, til den første kolonnen i uttrykket vi regnet ut på høyresiden. Og så vil vi kjøre koden som står mellom for og end. Den koden som står her, det er en variabeltilordning. Høyresiden er resultatet å ta hat ganger bat. Hat er 1 og bat er 2,0. Så svaret på det blir 2,0. Venstresiden er variabelnavnet hat. Så vi sletter den gamle bindingen fra hat og oppretter en ny til den nye verdien vi har regnet ut. Når vi så når nøkkelordet end i forløkken, vil vi binde løkkevariabelen til neste kolonne i uttrykket på høyresiden, og så kjører koden som står mellom for og end en gang til. Dette vil vi gjøre for hver kolonne i uttrykket som sto på høyresiden av likhetstegnet i forløkken, så det betyr at vi kan forstå forløkken som noe som gjentar
utførelsen av en gitt kode så mange ganger som det finnes kolonner i uttrykket på høyre siden. Antall kolonner gir oss altså antall iterasjoner eller runder i forløken. For våre eksempelverdier er det 5 kolonner i uttrykket, som betyr at denne linjen kode kommer til å kjøres 5 ganger. I vårt eksempel vil verdien hat derfor videre få verdien 4, deretter verdien 4 ganger 2 som er 8, deretter verdien 8 ganger 2 som er 16, og den femte og siste gangen verdien 16 ganger 2 som er 32. Etter å ha kjørt koden mellom for og end 5 ganger er det ikke flere kolonner igjen i uttrykket på høyre siden av likhetstegnet i forløken, og vi vil derfor gå videre. Siden dette var siste linje i funksjonen, vil resultatet fra funksjonen bli 32. Og vi har derfor funnet ut at for eksempelverdiene bat lik 2 og rat lik 5, så vil vi produsere utputverdien hat lik 32. Det var steg 1. Neste steg er å tolke hva betydningen av den koden vi nå har sett på er. For å gjøre dette må vi bruke vår forståelse av hva MATLAB-kode betyr, sånn som det vi så på tidligere, at vi kan se på en forløkke som noe som gjentar utførelse av en gitt kodesnutt et visst antall ganger. Og det antall ganger er så mange kolonner som uttrykket på høyresiden av likhetstegnet i løkken har. Uttrykket i vårt eksempel er 1 kolon rat, som jo blir vektoren med verdier fra og med 1 opp til verdien rat. Hvor mange kolonner vil det være i dette uttrykket? Vel, hvis rat er lik 0, så vil uttrykket bli 1 kolon 0, som blir en tom vektor. Og en tom vektor har 0 kolonner. Hvis rat er lik 1, så vil det bli uttrykket 1 kolon 1, som står på høyre siden av likhetstegn i forløkken. Dette blir en vektor med verdien 1, som har 1 kolonne. Og generelt kan vi se at uttrykket 1 kolon rat kommer til å gi oss en vektor med rat-kolonner. Hva har vi egentlig funnet ut nå? Jo, vi har funnet ut at vi kan tolke denne forløkken som en instruks om å gjenta denne kodelinjen rat antall ganger. Hva skjer så hvis vi gjentar den linjen rat antall ganger? Vel, den linjen er å gange verdien hat med verdien bat. Hvis dette gjøres én gang, så vil hat bindes til verdien 1 ganger bat. Hvis dette gjøres to ganger, kommer hat til å ha verdien fra forrige multiplikasjon, og den nye verdien kommer til å være 1 ganger bat ganger bat. Og generelt, hvis dette gjøres rat antall ganger, kommer variabelen hat til å være bundet til en verdi hvor vi har ganget bat med seg selv rat antall ganger. Og betydningen av dette, det er å opphøye bat i rat. Så det at vi klarer tolke forløkken som en instruks om å gjøre noe rat antall ganger, gjør at vi kan forstå at det som skjer inni forløkken er å gange bat med seg selv rat antall ganger, som er det vi forstår som å regne ut opphøyd i operasjonen. Vi kan dermed si at vi har klart å tolke resultatet og dermed løst oppgaven. Det funksjonen gjør, det er å regne ut opphøyd i. Og som en kvalitetssjekk kan vi se at det stemmer overens med resultatet fra eksempelverdiene. 2 opphøyd i femte, ja, det er 32. Vi har dermed løst den oppgaven. Forhåpentligvis gjorde dette det klart hvordan vi kan forstå forløkker som en gjentagelse av kodekjøring et visst antall ganger, og hvordan bruk av eksempelverdier og påfølgende tolkning kan være en god strategi for å finne svar på kodeforståelsesoppgaver som spør om betydning av en gitt MATLAB-kode.